tre vanlige grunner for at du ikke bygger muskler og ikke blir sterkere. Det skal vi se på i dag. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. Right, så la oss hoppe rett inn i grunn nummer 1, som rett og slett er enkelt og greit. Du spiser for lite. For hvis målet ditt er å bygge muskler og bli sterkere eller gå opp i vekt, så er du avhengig av å spise nok mat og gi kroppen energi for å gjøre akkurat det. Men realiteten er ganske enkel. Hvis du ikke går opp i vekt, så spiser du ikke nok. Og her spiller gener en stor rolle. Vi har alle hørt om det som heter hard gainers. Og vice versa, de som legger på seg veldig lett. Og er du en såkalt hard gainer, og du er 100% sikker på at du allerede spiser, ligger i minimum 500 kalorier i overskudd av vedlikeholdet ditt, og du fortsatt ikke går opp i vekt, fortsatt ikke bygger muskler, fortsatt ikke blir sterkere, så er du rett og slett nok til å spise mer. Og en annen liten ting der er, sjekk søvnen din, pass på at du sover nok. Og på en annen side, hvis du er en som, hvis du vet at du legger på deg lett, hvis du spiser for mye, at du fort legger på deg ekstra fett, så bør du da heller passe på at det ligger et lite kalori overskudd på cirka 200-300 kalorier, kanskje gradvis øke til 400-500 kalorier, men hele tiden følg med på både vekt og fettprosent, sånn at du ikke går opp for mye for fort. Og et annet viktig poeng her er at du er nødt til å spise nok over tid. Altså, hjelper ikke å spise mye en dag, to dager eller tre dager, men du må gjøre det over lang nok tid, lang nok periode for at kroppen skal bygge muskler og bli sterkere, for det tar tid å bygge muskler. Og som sagt, gener spiller en rolle med tanke på hvor mye mat du kan spise eller slippe unna med å spise. Men til syvende og sist, hardt arbeid funker alltid, og det vil alltid funke. Så kanskje for noen så er det mer innsats å legge i enn for andre. Hvis du er usikker på om du er i kalorioverskudd, så vil jeg anbefale at du teller kalorier, i hvert fall over en periode, sånn at du også lærer mye både hva matvarene inneholder, men også hvor mye for eksempel 2000 kalorier er, og hvor mye 2500 eller 3000 kalorier er. Grunn nummer 1. Hvis du ikke bygger muskler, hvis du ikke blir sterkere, så pass på at du spiser nok, ligger et kalori overskudd. Grunn nummer 2. Du er forever, bro! Yeah, buddy! Alright, så det er mye snakk om kvarte knebøy, eller halve knebøy, men hvis skulderpressen din ser sånn her ut, eller flatbenken, eller skråbenken, eller alle andre øvelser, eller biceps curl for den saks skyld også, ser sånn ut, med halve reps, eller kvarte reps, så går du glipp av veldig mye potensiale for muskelvekst. Altså, når det kommer til styrke, så snakker vi om at det handler om å flytte en vekt fra A til B, og ser man styrkeløft, så vil man da gjøre den bevegelsen så kort som mulig, men de benytter seg fortsatt av et fullt bevegelsesområde innenfor det løftet. Så for å bli sterkere så vil du ha en kortest mulig løftebane, men du half-rapper fortsatt ikke. Og for å bygge muskler så vil du ta muskelen gjennom et så stort bevegelsesområde som mulig. Så hvis du bare går halvveis ned på skulderpress og ikke går helt ned, så går du glipp av veldig mye potensiale for muskelvekst. Og det samme gjelder skråbenk, samme gjelder flatbenk, benkpress, pushups, pullups, biceps curls, triceps pushdowns og knebøy. Som jeg nevnte på knebøy, så er det veldig mye snakk om, bro, du må gå helt ned, bro, du må gå til parallell, bro, det er kvartbøy. Men det samme gjelder også når du kjører skulderpress, benkpress, flatbenk, skråbenk, alle andre typer øvelser. Kjør øvelsene gjennom sitt fulle bevegelsesområde, få en god stretch når du er i endeposisjon, push vekta til toppen eller sluttposisjon, klem, squeeze og før vekta ned til endeposisjon, helt ut, god stretch i bånd. Det kan bety at du er nødt til å plukke opp litt lavere vekter enn det du kanskje gjør hvis skulderpressen eller skråbenken din etc. ser sånn her ut per nå, men på lang sikt garantert at du vil få mye igjen for det. Alright, så for å ta et live eksempel, hvis skulderpressen din ser sånn her ut, hvor du stopper her, så gå heller ned hit, hvor du går helt ned hver rep. Helt ned, toucher skuldrene opp over hodet, og det samme gjelder for eksempel skråbenk. Altså, ikke kjør reppene kun hit, men gå det siste lille ekstra helt ned. Ja, du vil klare å pushe mer vekter her oppe,
Men bro, som nevnt, det blir det samme som å kjøre en kvart bøy, bare at du kjører en kvart skråbenk. Så pass på at du kjører muskelen gjennom sitt fulle bevegelsesområde når du kjører øvelsene. Alright, så punkt nummer tre, og nå har hetta på, så da begynner det å bli seriøst. Punkt nummer tre er rett og slett at du trener med samme vekt hele tiden. Dette er noe jeg føler gutter er generelt bedre på enn jenter, og pushe seg selv til å pushe mer vekter, eller teste høyere vekter. Fordi et viktig prinsipp når det kommer til både bygge muskler og å bli sterkere, er noe vi kaller for progressiv overbelastning. At du på en eller annen måte prøver å ha en progressiv overbelastning fra uke til uke, eller fra sett til sett. Som nevnt så føler jeg at generelt sett så er gutter bedre enn jenter på det her. Kanskje gutter også noen ganger prøver, eller blir litt for hypet på det vi kaller for ego-løfting, og heller lar seg friste til å pushe litt for mye vekt i forhold til hva de egentlig klarer. Noe som fører til at punkt nummer to skjer, som vi snakket om i stad, nemlig half-rapping. Mens jenter ofte liker å holde seg der de er komfortable. Men uansett, progressiv overbelastning er viktig for å bygge muskler og bli sterkere, så ikke gjør den feilen at du trener med samme vekt hele tiden. Så, for å vise et eksempel, bli med her. Si at du har knebøy i dag. Du smeller på vekt, den vekt du er vant med, og kjører 10 reps. You're responsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. Så hvis du fint klarer 10 reps på den vekta der, 60 kilo i dette tilfellet, så enten på neste set, legg på en 2,5 kilo eller en 5 kilo på hver side. Kanskje du ikke klarer 10 reps, men kanskje du klarer 6 reps. Kanskje du klarer 8 reps. Da kan du for eksempel enten jobbe med den vekta til du klarer 10, eller du kan jobbe med den vekta til du klarer 8, og så legger du på 2,5 til, eller en 5'er til, hvor du bare klarer 6 reps. Jobb med den til du klarer 8, eller til du klarer 10. Men her har du i hvert fall en form for progressiv overbelastning. Fordi hvis du alltid kjører for eksempel 60 kilo på 10 reps, hvorfor i all verden skal kroppen gidde å bruke noe energi på å bygge muskler, eller på å bli sterkere når han er veldig komfortabel og klarer veldig fint med å gjøre akkurat det arbeidet som du putter på. Og vipps, så har du puttet mer vekt på kroppen, så kroppen er nødt til å bygge muskler og bli sterkere for å da tilpasse seg den nye vekta eller den nye belastningen. Så, that's it for i dag. Håper du likte videoen, håper du fikk noe igjen for det. Abonner gjerne hvis du er gira på mer videoer av denne typen. Like gjerne og følg gjerne med på @Eirik på Instagram. Vi ses. Yeah.